Ja, i dag skriver vi den 21. april. Og det er ikke en aprilspøk heller. Her ligger det en forsendelse fra Ventelo. Og det, som alle som hører på rett plass, altså på skuldrene, vet, er det at fra Ventelo så får du mye rart, blant annet mobiltelefoner. Så i dag skal vi pakke opp en Sony Ericsson Vivas, og den tilhører hos og filmer her. Nå heter det Monica Andersen. Nei, vi bruker den her. Våpenet, nummer 1. Tar vi den ut. Der får katten. Svart høl, The Void. Her er det en manifest, altså det vil si en reklame og regninger på telefon. That's it. Ifra Mobi. Mobi er også de som sender ut pakkene fra, eller mobiltelefoner fra Ventelo. Så her har du esko. Og det er en der fargen. Vivas Play Now, 3,2 tommer. 3,5 mm jack, 8,1 megapixels kamera, og så er det da HD-filming i 7, og så er det en 720 MHz prosessor. Så det skulle vel være godenlige knallen. Så er det da, sånn tar man den opp. Den skuer der. Det var ikke noe mer. Ready to play now, ja det er flott. Så. Ja, sånn er det. Har vi den opp ned, kanskje, til og med. Der åpner vi pakken. Og inni her så ligger det akkurat. Vær så god. 3. Ja, her står det på 3 språk. Svensk, dansk og norsk sikkert. Her har du telefon. Dæven, han var fin. Satan i Tyrkia, og der tilhører Nedalstrøk, altså. Men den venter jeg med. Under her så ligger det, det her er screen protectors. Du skal sette på skjermen for å beskytte. Her kan du legge der, kanskje flytte. Her har du en stylus, og den er i samme farge. Spesiell rød. Dæven, den var fin. Ser ut som en leppestift. Og så har vi da en USB til mikro-USB. Ja, ups. Kabel, snabelkabel. Og så har vi da ladderen med USB-utgang. Kobler kabelen der. Kjekt. Sony Ericsson endelig tatt det ved. Her har vi da en sånn her, det kan vi bare pakke opp med en gang. En sånn USB-kortleser. Sånn, altså. Der ja, kan vi jo bare legge inn bortover. Det er en sånn, ja, standard kortleser. Kjekt å ha. Og så har vi da batteriet. Og da var det tomt mer i dag. Men skal vi lese litt på batteriet. Jeg tror ikke så bakkortung det var med. Altså, det kan jeg også legge dit. Altså, her står det EP500. Ja, det er jo ikke noe skryt av. Den er altså på... sto ikke det? Jo, 1200 milliampere. Ja, det er jo et formidabelt batteri. Skal vi se hva som oppi her er sikkert bare masse tull. Nei, her ligger noe her også. Vi drar opp masse sånn her. Anvenderhandbok, det er svensk. Brukerveiledning med J, det er dansk. Brukerhåndbok, det er norsk. Den kan du faktisk legge fram. Ellers er det masse sånn her tjafs. Ja, ikke noe å skrive her. Men det ligger noe mer nedi her. Det er handsfree.
Kan jo ta det opp. Bare la det ligge, for det er jo en del av telefonen. Det der kan vi legge på plass igjen. Den kan vi bare la ligge der. Sånn, nå skal vi se om vi får liv i det her røret her. Vi kan jo begynne med å lukke opp den her mordvåpenet. Sånn, nå skal vi ta av med plasten her. Her sitter vi inn i kamperøven. Se her igjen, tykke er liten, men den er stor. Altså, fy faen for en telefon. Ja. Skyld meg, står det ikke screen protector på meg? Det var merkelig. Har de tatt den av? Det er kanskje screen protector på. Ja, whatever. Det var ikke det vi skrev. Vi skal ta plasten på baksiden her. Og så skal vi åpne den her for den. Hehe. Nå vet du ikke hvordan man gjør det da. Ja, da har jeg da fått av det her. Da var jeg egentlig bare løft her nede, i underkanten av telefonen. Da fikk man av, og da er det da et 8 gigabytes minnekort som står i, micro SD, og så skal da SIM-kortet stå der. Den er sannsynligvis med chippene med. Den må det bli. Ja, kanskje ha et batteri inni her. Det bruker å hjelpe. Jeg skal stå den med. Der er den på. Kan gå over knappene på der. På denne siden, som er på venstre siden av telefonen, så har du en micro USB for datasynk og lading. Der har du 3,5 mm jack for, i så fall for lyd og handsfree. Kan også hende at den har video-out-funksjon, det vet jeg ikke. Her har du da 3 taster, call, receive, meny og call in. Det er de eneste hardware-knappene. På denne siden så har du volum og zoom-kontroll opp og ned. Video er dedikert videoknapp og dedikert fotoknapp. Under her er det ingenting for å... Jo, du kan henge den her. Ups. Den her på, eventuelt om du vil. Høyttaler, på-knapp, og på denne siden har du jo kremen. 8,1 megapixels kamera, et LED-flash. Ikke all verden bra. HD, filmer jo i 720p HD denne telefonen her, så det skal bli artig å fyre den i gang. Så jeg fatter ikke hvorfor jeg sitter bare her og prater for. Let's fire it up. Det var et lite dirr. Se her, ja. Things and stuff is happening. It's happening in Switzerland. The song still goes smoke on the water. Og så. Ja. Det virker jo umiddelbart nydelig telefon da. Bruker litt tid første gangen jeg skal starte opp. Og så er det jo helt genialt når du holder den. Han er tykkegod å holde den, for du har, han rekker over alt med tommelen, kan vi si. Uansett hvordan du holder den.